Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Hey, du warst da oben!
Nein! Nur zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Da war gar nichts. Ich hätte mit dem Schlimmsten gerechnet. Warum passiert das immer wieder? Aber meinem Kameraden hat es beide Füße abgenommen. Jeder kennt so eine Geschichte.
eure Hand legen! Bleibt weiter, Kontakt! Bleibt direkt hier! Denne burde funke. Thank you.
være her i nærheten. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal det til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg.
Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg. Tyskerne, de kommer. Vent. Jeg leter fortsatt. Det kommer flere. Vi må dra. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort den der tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer til et bureau. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
beina på din! For det, jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve.
Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bomba som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
Arm mit seinem Gürtel an seiner Seite fixiert. Wir waren die ganze Zeit... Hey! Pass auf, dass wir nicht umzingelt werden! Dokumenten nimmt nur... Lasst mich nicht an euch vorbei! Euer letztes Gebet! Verteidigt diese Position! Der Herr, wir haben ödlich alt. Kacke! Die haben Angst! Bare to steder igjen, Mann. Der kaien. Tyskerne oppbevarer tomt vannet der. Weiter!
Det var sista. Det her de distribuerer tungfallet. Mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. Ein alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen!
fertig! Bewegung! Jeg har ikke mer ammunisjon. Come on.
einen Schritt weiter!